Velkommen tilbake til Ekebergsletta, Tons of Rock, en av Norges aller, aller største musikkfestivaler. Nå står jeg her sammen med Kjetil og Marit, to gode kollegaer I Avenue. Kjetil, du jobber riktig nok nå I Ion, som deleid av oss. Kort, Ion, hvem det? Ion, det et oppstartsselskap som eid av Avenue og Bose Solutions. Vi bygger hurtigladere og batteristemmer I Bergen og driver med forretningsutvikling rundt liksom, tjenester og produktene der. Vi jo på plass her I Avenue med løsninger for å hjelpe Live Nation, Tons of Rock, med å kutte utslipp. Batterier, hva det dere har tatt med dere hit, Marit? Nå har vi med oss et batteri fra Ion, som et 500 kWh effekt på, og har en lagring på 375 kWh, og det står opp som en backup mot scene 1. Og så har vi med oss et litt mindre system som fra Northvolt, som har ca. 250 kWh lagringskapasitet og tilsvarende effektutgang. Og det drifter dere faktisk en hel scene på litt borte på festivalområdet her? Ja, det står tilkoblet landstrøm og har lading ut og inn og har mulighet til å levere mer effekt ut enn det som det står og lader på. Da. Så det står opp imot den minste scenen her nå, som scene 4. Dette her jo løsninger som vi for så vidt kan hjelpe konsert og festival og kulturbransjen med. Vi har vel også hjulpet filminnspilling litt tidligere, men det jo først og fremst laget for bygg og anlegg. Altså, midlertidige installasjoner, vil jeg sagt. Altså, det jo ikke bare bygg og anlegg eller festivaler som midlertidig installasjon eller som har behov for midlertidig strøm. Men det gjerne der det treffer best, og det enklest å løse akkurat nå. Og det her begynte jo egentlig som et nesten lite forskningsprosjekt, et pilot E-prosjekt, hvor vi fikk midler fra blant annet Innovasjon Norge og Forskningsrådet for å finne løsninger. Hva gjorde dere da, Kjetil? Ja, altså da jobbet jo jeg I Avenue, og det var jo tilbake I 2019. Det begynte jo som en intern konkurranse, eller en konkurranse I BKK, når vi heter BKK, med eksterne parter og interne lag, der vi skulle komme opp med de nye bærekraftige løsningene for samfunnet. Og da ble utslippsfri byggeplasser nevnt, så tilfeldigvis et halvt år etterpå så kom pilotet ut med en konkurranse der du kunne søke om midler til forskning på utslippsfri bygg- og anleggsplasser. Og da ble det skrevet en søknad der BKK sammen med 9 andre selskaper fikk fullt tilslag på søknaden sin. Og det var starten på den del I Avenue elektrifisering som heter mobil energi. Og her hadde dere med dere næringa, dere hadde med dere byggebransjen, dere hadde med dere forskjellige aktører som var med. Og dermed fikk vel man noen reelle behov ganske tidlig? Ja, altså det gikk jo ikke lange tiden før vi fant byggeplasser I det prosjektet, som hadde utfordringer med både effekt og energi. Så første prosjektet ble jo egentlig landet etter cirka et halvår med studiet, og ble gjennomført med pump og prakt, og de sparte både penger og miljø på å gå for et batteri. Hva som utfordringene, Marit, for de som har behov for litt midlertidig ren fornybar energi? Utfordringene jo det som tilgjengelig fra nettet og finne ut hva man egentlig har behov for. For dette veldig mye nytt utstyr og veldig mye ny tankegang for de som driver med det. Og det ser vi både innenfor bygg og anlegg, men også innenfor konsertbransjen, at de... Når man tidligere bare har suttet opp dieselaggregater eller man har kjørt maskiner på diesel, så kan man hele tiden fylle på. Man trenger ikke tenke så mye over hva behovet egentlig Mens man må tenke litt annerledes og planlegge litt mer nøye når man har batterier. For vi må vite hvor store batterier trenger vi, hvor mye effekt må vi kunne levere og hvor mye energi trenger vi I den perioden som vi skal ha det der. Og så det vel sånn at her ligger det også store muligheter for rapporter og analyse for de som faktisk bruker dette energiforbruket. I den perioden der det går fra å være et utslippssamfunn til et nullutslippssamfunn, så det veldig viktig å dokumentere reisen, altså at du faktisk har en besparelse. Når du når nullutslippssamfunnet, 100%, så vi kanskje bortfallet det behovet litt. Da. Men hvis du ikke kan bevise det at du faktisk gjør en endring, så det jo også vanskeligere å på en måte få samfunnet å akseptere at vi bruker penger på dette her da.
Men hvis du ser at det, okay, her kutter vi utslipp, vi forbedrer liksom for våre barn, verden for våre barn, så er det jo kanskje et større aksept for å bruke penger på det, for det koster. Overgangen koster penger. Det er mye utvikling, som sagt. Det er nye produkter, du må endre altså arbeidsmetodikken, og spesielt nå når det er pilotprodukter som egentlig er ute i markedet. For det, alle produktene er på et pilotstadie. Og så er det jo lading en veldig vesentlig del her. Det er jo litt mer enn en liten personbil, 4-seter, 5-seter, som skal lades. Ja, de har store batteripakker, disse maskinene og lastebilene som trenger lading nå. Det kommer flere og flere av. Og da er det jo også dette her med at hvis de skal lade på kort tid med høy effekt, så har man ikke nødvendigvis det tilgjengelig direkte fra nettet, hvis det ikke er en permanent installasjon som står der. Og da må vi ha store nok batteripakker til å kunne tømme ut på alle disse maskinene og lastebilene som skal innom i løpet av den perioden vi snakker om. Sånn at det må jo også gjøres vurderinger fra tilfelle til tilfelle hvor stort behovet er det. Men vi er vel på ladeteknologien, altså to gravemaskiner kan stå og lade mens de går og spiser seg lunsj? Ja, altså du er jo det, men det er jo fortsatt små gravemaskiner som er i bruk. Altså det er jo type 20-30 tonn som fort blir det største. Og sammen med lastebiler. Så altså, du har kanskje batteripakker på 300-400 kWh som skal lades opp igjen. Men nå når de store gravmaskiner og de store lastebilene som gjerne begynner å nærme seg opp mot en megawatt med megawattime batteri, da må du ha store batteripakker, du må ha MCS-lading som er megawatt charging system, og du må liksom, det blir et nytt gap med teknologi og behov som treffer ganske fort i markedet igjen. Og det er jo der vi hele tiden må se på altså løsningene må være der når utstyret kommer, samtidig som det er liksom denne der å finne den rette balansen i å ikke være for tidlig ute, for det er store kostnader knyttet til det, og du ikke får brukt det i markedet, samtidig som at du må ha det når behovet er det. Opplever dere en nysgjerrig bransje? Ja, det er veldig mye spørsmål, og det er veldig mange som ønsker å bli veiledet på hvordan må vi tenke, og nå kommer jo dette, og hvordan skal vi få det til, og hva må vi gjøre. Og det er jo en annen ting som vi snakker om, dette her med måling og rapportering, så en annen ting som vi bruker disse måledataene til er jo erfaringsdata, sånn at vi enklere kan hjelpe til etter hvert på nye prosjekter der de skal ha noenlunde samme type arbeid i samme maskiner og vite hva som er behovet. Og det samme vil vi jo få innimot konserter og festivaler, og faktisk få en måling på det forbruket som er på disse scenene. For det er ofte litt sånn fingeren i været. Det er en ekstremt stor nysgjerrighet. Altså, selv de som egentlig fremstår som ganske motstandere ut av overgangen, de er veldig nysgjerrige. Og begynner du å prate med noen av disse, så har de veldig mye meninger og tanker. Men de er også ekstremt nysgjerrige på hva som blir formidlet ut av sånn som Evig Ny og utover. Dette er ikke noe som går vekk heller, det vet alle. Ja, hvilke spørsmål får dere oftest høre? Driftstid, altså hvor lenge kan du grave? Ja, hvor lenge kan du grave? Kom an på hva arbeidet går ut på. Altså, står du rett og slett og tømmer masser fra opp i en lastebil, så er du ganske aktivt arbeid, og hvis du belter frem og tilbake, så greier du kanskje frem til lunsj. Men hvis du har litt sånn varierende arbeid, så kan det hende at gravmaskinen holder en hel dag. Så det er litt sånn som du kjører med elbilen, sant? Altså, kjører du veldig aggressivt, så kommer du kortere enn hvis du kjører pent og pyntlig. Utslippsfrie byggeplasser blir jo også viktig for anbudskonkurranser. Vi ser det allerede, men vi kommer vel til å se det enda mer i fremtiden. Ja, nå er det jo 7 storbykommuner som har underskrevet på en storbyerklæring som sier at de skal ha alle egne prosjekter innenfor sine kommuner utslippsfrie fra 2025. Det er veldig varierende hvor langt de er kommet, så jeg ser jo det at 2025 kommer veldig fort. De har også i denne erklæringen sagt at alle andre som også bygger innenfor kommunegrensene skal ha utslippsfrie bygg og anlegg fra 2030. Sånn at det kommer til å være en veldig stor omstilling de neste 5-6-7 årene. Og de som skal nå de målene innen 2025, de må begynne å planlegge nå? Det må de. Noen er jo kommet et stykke og har kjørt litt pilotprosjekter og begynner å stille disse kravene og tildelingskriteriene i alle sine anbud nå, mens andre
sitter litt bak og venter litt på at vi skal, nå skal vi kjøre dette vårt store pilotprosjekt, og når vi har kjørt det, da er vi klar. Men disse pilotprosjektene, de sklir, og så er det jo det er veldig mye å bite over et stort prosjekt når man ikke har noen erfaring fra tidligere. Vi skal snart høre litt med en av de aktørene som har gått i bresjen her, Feiring Bruk, som har tilrettelagt for massetransport ut fra sitt anlegg på Lørenskog. Men hvor langt fremme er Norge internasjonalt med det vi snakker om her med utslippsfrie byggeplasser og tyngre kjøretøy? Vi er verdensledende. Punktum. Det samme som elbil, vi har gått i bresjen der også. Er det sånn at andre aktører nå ser til det vi holder på med og andre rundt oss? Alle. Hvordan merker du det? Altså det er jo verdens største selskap, tar jo kontakt med altså det du egentlig tenker som store menn, små aktører i Norge, og lurer på deres erfaringer. Så enkelt er det. Er det gøy å jobbe med utslippsfrie byggeplasser og lading og batterier? Det er veldig spennende å være med og se på skiftet og se hvordan den læringskurven går ifra at man kan ingenting om strøm og lading til at det kommer fornuftige spørsmål og man får mye mer, en mye bedre dialog. Og det er gøy å se både nytt utstyr som kommer på infrastruktursiden og på maskinsiden og hele tiden være i front. Hva er de store utfordringene vi eller dere må knekke fremover for at vi skal komme enda lenger med utslippsfrie kjøretøy og byggeplasser? Samarbeid og samspill i denne overgangsfasen er ekstremt viktig. Jeg vil si at det burde vært lagt til rette for mer fora da, der alle bransjeaktørene kan treffes og diskutere uten at det blir sett på sånn konkurransesamarbeid. Mm. Så det er vel kanskje det viktigste, for dette er ikke noen klarer alene. Hva kan myndighetene gjøre? Hvordan kan de tilrettelegge mer for at vi skal lykkes med denne overgangen til det grønne skiftet innenfor denne viktige sektoren? Jeg ser jo det er gjort en del studier på dette her med hva som skal til og kostnadsbildet. Og det som kom frem i spesielt en studie fra SINTEF nå for noen måneder siden, er jo dette med at det er billigere å drive på el, men maskinene er alt for dyre. Sånn at det å ha disse subsidiene opp imot innkjøp av maskiner og lastebiler når de i dag koster tre ganger så mye som en tilsvarende maskin på diesel, det er viktig, samtidig som dette med å stille konsekvente krav, sånn at når man gjør investeringer på utstyr så vet man at man får brukt det ikke bare på dette prosjektet, men også på det neste og det neste. For det å ha kjempedyrt utstyr stående som ikke blir brukt, det er en dårlig investering. Altså, enn så lenge så er det insentiver som gjelder, og i kanskje noen tilfeller pisk, for å si det på den måten, gulrot og pisk. Men det kommer jo på et tidspunkt der maskiner og lastebiler og egentlig alt utstyret blir masseprodusert på samlebånd, og da forsvinner gjerne det behovet. Altså du ser det allerede på elbil, sant? Der er allerede det behovet begynt å forsvinne litt. Fordi at du har fått opp volumet, produksjonen går opp, sant? Og da greier du å presse ned til en lavere pris. Så det er jo på en måte låg i kortene allerede, og det vil det ligge i anleggsbransjen også. Så det må bare ha litt tid, må ha litt støtte, litt hjelp, og så er du der. Hvordan er utvalget av tyngre kjøretøy nå som går på el? Altså det blir bare flere og flere, og senest her for et par dager siden så lanserte jo Volvo en som nå vil gå dobbelt så langt. Så har rekkevidde på ca. 230 kilometer før den nye utgaven ut av den FE, tror jeg, Volvo FE. Så nå vil han gå 450 kilometer. Så ting skjer, og det kommer til å gå fort. Hva er det som blir det viktigste de neste årene for å lykkes med tyngre kjøretøy og grønne skifter der? Jeg tror det viktigste, sett sånn fra mitt ståsted, det er at insentivene holdes oppe fra myndighetene. Det er det absolutt viktigste, for enn så lenge så er teknologien under stor utvikling, og for at de aktørene som satser nå tør å satse videre, så må insentivene opprettholdes. Trenger dere litt ildsjele, litt nysgjerrige folk ute i bygg- og anleggsbransjen for å komme noen skritt videre om? Det er veldig stor nysgjerrighet generelt, sånn at vi sliter egentlig ikke så veldig mye med å komme inn der. Vi merker litt forskjell på når vi er i områder der det allerede i dag stilles krav, mens hvis man er litt utenfor så
går de litt sånn i sirkel forbi vi oss, men med en gang kravene begynner å komme, og de vet at dette er noe som kommer, og da er det nysgjerrighet der, fordi at alle lurer jo på hva er det som skal til, hvordan skal vi løse dette her og være med på den reisen videre. Så vi trenger egentlig flere lokalpolitikere som setter krav i norske kommuner? Det gjør vi, absolutt. Vi er jo på Tons of Rock. Får dere tid til å se noen konserter? Skal prøve i hvert fall å være med på en eller to. Skal ikke ligge. Men vi får se hvor sent det blir. Ja, nei, for min del så blir det nok hjemme i ettermiddag. Tusen takk for at dere kom begge to, Kjetil og Marit. Tusen takk. Takk. Da har vi gjort et lite sceneskift igjen. Vi har fått inn Roar Aasrud. Du er fagsjef hos Ferring Bruk. Ja. Du, dere er jo et av de største selskapene på Østlandet innenfor masser som stein og pukk og asfalt. Og så har dere gått i bresjen for det dere kaller å gå fra en grå til en grønn hverdag. Ja. Hva legger dere i det? Pukkverksbransjen har jo tradisjonelt sett vært grå. Altså stein er jo grå, så det er jo derfor vi kaller det. Og det er jo forbundet en del støv med det, men vi ønsker å bidra først og fremst for miljøet selvfølgelig, men også for å hjelpe kundene våre til å kunne snu en tradisjonell utslippsboost over til et grønt miljø. Mm. Et av de store tiltakene dere har gjort med virkelig å være tidlig ute er jo å bygge en energistasjon på anlegget deres utenfor Lørenskog. Ja. Hva har dere gjort der? Vi har gått i samarbeid med Gasum og fått inn biogass, en fyllestasjon. For et bidrag til kundene våre. Det er samme med Vinny som da har etablert ladestasjoner, 4 stykker, som igjen da er til kundene våre og ikke minst til oss selv, sånn at vi er rustet med infrastrukturen før vi begynner med det andre, og det er å investere da i maskiner. Og så er det jo, de laderne er jo litt spesielt laget, altså det er for det første verdens kraftigste lader, det er det ene, men det andre er jo at det er god plass. Ja. For det er viktig for når du kommer med noe litt annet enn en nisetter. Ja, du må ha ordentlig plass, det må du. Så vi har avsatt et område som vi har brukt ganske mange millioner på, og utbedret, asfaltert, og ja, fått et flott, fint område inne på Lørenskog, som vi har da lader og biogass og tilbyr det. Hvordan er dette her blitt tatt imot hos kundene deres? Nei, jeg vil si responsen har vært veldig bra. Absolutt. Besøket skulle selvfølgelig vært bedre, men leveranser av lastebiler og utstyr tar lang tid. Det er lang, lang leveringstid. Og det er svært kostbare investeringer som gjør at ja, det går lang tid for å få det inn, sånn at vi er oppe på et nivå som er akseptabelt for kostnadene som er investert i det. Hva slags type biler er det som er innom dere? Vanlige tippbiler vil jeg kalle det da, men det er treaksla lastebiler som kommer, og tipsemer nå da, som kommer, henter stein, asfalt, hva det en måte være som vi tilbyr, og kan da lade hos oss og transportere tilbake til Oslo-regionen, utslippsfri. Og vi er vel kanskje bare litt i startgruppa fortsatt, du nevner det, det er dyre biler å kjøpe, ja. Men vi er jo kanskje litt i startgruppa når det gjelder utvalg, men det kommer flere og flere modeller fra de store leverandørene. Det melder seg få flere og flere, ja. Det gjør det. Så, men det beste er jo å få det fabrikkbygd, sånn som Volvo og Scania for eksempel gjør i dag. Så du ikke begynner i en bakgård og skal utvikle det her selv, for da blir det ofte litt mer tygg. Hva sier de kundene dere som har begynt å bruke det, og det å kjøre el-lastebiler? Mange av dem gjør jo det her nettopp for å kunne opprettholde aktivitetsnivået sitt i Oslo. Mange må ha det. Det begynner å bli et nødvendig onde for å kunne være med på anbudet i Oslo og andre kommuner da, selvfølgelig. Opplever du at det er nysgjerrighet i bransjen rundt det her? Det er en nysgjerrighet, og så er det en ganske stor skepsis på grunn av kostnader. Er ikke det ganske likt det vi opplevde med elbil i elbilens barndom? Jo. Hva tror du må til, Roar, for at vi skal klare å få enda større fortgang på utslippsfrie, tyngre kjøretøy? Uten tvil støtteordninger. Det er ikke noe å lure på i det hele tatt. Stat og kommune må bidra mer for å få til og for å få lykkes. Det er innkjøp av lastebiler, anleggsmaskiner, anleggsbransjen kan være en stor bidragsyter, men det må til mer støtteordninger for at vi skal klare det. Hvis ikke, så vi har ikke sjans. Det må til mer nettilgang utenifra. Alle sliter jo med å få nok strøm. Det bygges jo ladekontainere i stedet for at du får uttak på anleggsplasser i Oslo. Ja.
Og det var vel egentlig stikkordet for, for deg henne, Marit. Det med tilgang på strøm ute på anleggsplasser og bygganlegg, det, det er, kan være krevende. Ja, det er et større behov nå når det kommer mye mer tyngre utstyr på el enn det som har vært tidligere. Det er jo ikke noe nytt med strøm til en byggeplass, det er vanlig, men, men behovet er et helt annet. Og så er det jo dette her med at det er et midlertidig høyt behov i forhold til hva som er behovet etter at bygget eller anlegget er ferdigstilt og satt i drift. Sånn at det med å bygge ut nett som ikke er behov for i etterkant, det er jo ikke ønskelig fra nettselskapene. Men har man et behov som skal tilfredsstilles i etterkant av prosjektet, så kan det også være en fordel å planlegge annerledes enn man er vant til å få inn denne strømmen på et tidligere tidspunkt og kunne også bruke den i byggefasen. Men det vi gjør er jo at, å tilby midlertidige batterier og ladeløsninger for å bygge opp imellom avviket på strøm tilgjengelig på byggeplassen og behovet som er under bygging da. Og så er det jo en annen utfordring her, og det er jo rett og slett fysisk plass. For litt sånn som dere har satt av mye fysisk plass ute hos dere, så trenger du også den tilsvarende fysiske plassen på kanskje trange områder der du skal bygges midt i byen. Ja, vi ser jo spesielt på type VA-prosjekter, vann- og avløpsprosjekter, der det skal graves i smale bygater og sånn, så er det jo det alt for meg at, at infrastrukturen som skal stå langs en vei som gjerne også skal være åpen for trafikk, ikke tar mer plass enn at det er god plassering, og at, at det må plasseres på en sånn måte at også maskiner som skal lade kan ha plass til å stå ved siden av. Da. Så det må planlegges litt der også. Opplever du at det er en nysgjerrighet i transport- og bygg- og anleggsbransjen på disse løsningene? Det vi har sett er jo at disse storbykommunene som ønsker å gå i front for utslippsfritt bygg- og anlegg, der har man begynt å sette krav for det som skjer innenfor byggegjerdet, og så er man litt mer vag på hvor mye det gjelder transport. Og dette handler jo om det som blir nevnt her i forhold til tilgjengelighet på biler og lading for biler utenfor byggeplassen. Der ser vi jo også at det planlegges og bygges mye mer for både transport til og fra byggeplasser, masser og varer, men også for langtransport for større trailere. Tror du det, Roar, at dette her etter hvert vil være et konkurransefortrinn for dere? Med tanke på jakten på kunder for deres del? Ja, altså, vi skal ikke pakke inn det. Vi håper jo selvfølgelig på det. Det er jo en av intensjonene av det. Og så er det ikke bare el, for du nevnte, dere har jo flere alternativ å fylle på. Ja, vi har jo under bygging nå en 28-tons hjullaster som blir gående på biogass. Den er vel leveringsklar om en måneds tid, tenker jeg. Det vil jo være det første som har skjedd. En så stor hjullaster har aldri vært bygd før. Og den har vi da bygd selv. Sammen med Nasta, ja. Ja. Nasta har vært en veldig god pådragsgiver der for å lykkes rundt det prosjektet. Hva er det som har vært utfordringen med å få til det? Kommunikasjonen mellom old time og new time, for å si det sånn. Det er en del utfordringer. Det er tatt en lastebilmotor og satt inn i en hjullaster. Det er litt andre parametre på det, og så er det tankkapasiteten som du skal plassere på hjullasteren. Og ikke minst da få det CE-godkjent og i orden, så det er fullt ut. Dere jobber jo et sted hvor det er, kan bli litt støvete. Ja. Kan det være en utfordring med tanke på energipåfylling her? Nei, altså påfyllinga, ja. Det er jo et krav til renslighet, det er det absolutt. Enten du driver med el eller biogass, så er det jo det. Men jeg ser ikke noen vanskeligheter rundt akkurat det. Det gjør jeg ikke. Det er samme fylleteknologien som de gjøres på lastebiler i dag, som fyller på den fyllestasjonen hos oss. Så det ser ikke mer på. Hvis du kikker litt grann inn i glasskula og tenker noen år fremover, det er ikke så mange år siden det ble ledd av at vi sa at alle biler solgt i Norge i 2025 skulle være elektriske, og nå er vi vel snart omtrent. Hva tror du en 10-årstid frem i tid? Hvordan ser bildet ut da? Nei, jeg mener jo at det må til en energimiks uansett. Vi kommer ikke til å lykkes på bare el, vi kommer ikke til å lykkes på bare biogass, heller hydrogen. Så en miks, en energimiks, og det vil øke. Hva tror du, Marit? Nei, jeg er enig i det. Nå er det jo el som er det mest effektive i bruk i kontraproduksjon, men samtidig så har jo det begrensninger per i dag opp imot størrelse på batterier og
hvor langt man kan kjøre før man har behov for å fylle. Så det, jeg tror også at på spesielt veldig stort og tungt utstyr så kan det være behov for andre energienheter også.